I DDS-CAD 17 er det nye valg for visualisering av modellene dine, samtidig så de også er mer brukervennlige. Du kan velge objekter i 2D-visning og få de zoomet direkte inn i ønsket render-modus. Det er nå mulig å lagre og navngi visninger for enkelt å kunne hente de opp igjen. For eksempel til å fokusere på en gruppe komponenter, samt enkelt å bytte mellom 2D- og 3D-visning. Ønsker du også å vise flere visninger av modellen i arbeidsområdet samtidig, kan du arrangere dette automatisk. Dette gir deg en bedre oversikt over modellen din. I prosjektnavigatoren har du nå valget mellom modell og layout-visning. I modellvisningen redigerer du designet ditt, og i layout-visningen gjør du klar modellen din for videre behandling. For eksempel kan du lage flere forskjellige layout for en del til bruk på en spesifikk print-layout. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.